Lena flyttet til Los Angeles I 1998 for å satse på en karriere som fitnessmodell. Og bare I løpet av et halvt år så har hun tatt opp til en av de største agenturene, og nå har hun vært på flere titalls magasinforsider. Så ble hun tobarnsmor og passerte 40, og like stram I kroppen. Vi skal møte henne på taket der hvor hun bor, hvor hun skal vise oss sine favorittøvelser, og ikke minst se på noen av høydepunktene fra karrieren. Jeg begynte jo som fitnessutøver hjemme I Norge, og planen var bare å komme hit for å konkurrere og gjøre litt modelloppdrag og sånne ting, og få hjem når pengene ikke rakk til noe mer. Men hva føler du liksom når du tenker tilbake på liksom karrieren din som toppfitnessmodell? Hva liksom var høydepunktene? Høydepunktet var vel tredjeplassen I Olympia første gang jeg prøvde meg. Det var jo kjempestort. Og etter det var jo min første muscle and fitness cover, flex cover. Møte med Joe Weider, å være hans faktisk den første fitnessjenta noen gang som signerte kontrakt. For han hadde mest bodybuilders, menn og noen damer. Men jeg var første fitnessjente, så det var høydepunkt, absolutt. Det stort. Det veldig stort. Men hvor mye trente du om dagen når du liksom var på den største høydepunktet I karrieren din? Ja, da gikk det vel 3-4 timer om dagen. Jeg gjorde som regel 1 time cardio om morgenen før frokost. Og så gikk jeg og gjorde enten vekttrening en time, eller så hadde jeg også en rutine på 2 minutter og en på 1 minutt som måtte øves på med gymnastikkcoach og stretching og musikk. Og alt skulle I orden, så 4 timer per dag, tenker jeg. Jeg likte ikke å være så stor som kroppsbyggedamen . Jeg liker å være litt mer feminin og ha formen I orden. Ja, så min favorittøvelse for rumpe og lår, som jeg får mest spørsmål om av alle jenter, nummer 1 knebøy, og nummer 2 utfall. Så skal jeg vise dere en for både innsida lår, og rumpe. Går du ned til 90 grader, og opp. Hold, lite sekund, og opp. Hold, og opp. Fra siden, ryggen rett. Og opp. Nest beste øvelse, spesielt for rumpe, utfall. Kan du enten ta annethvert bein. Eller så kan du gjøre ett og ett bein. Opp. Helt ned til bakken. Ikke gå alt for fort. Hold og opp. Hold og opp. Hvordan har det vært for deg med treninga etter du har fått barn og etter å ha blitt 40? Merker du stor forskjell på kroppen? Ja, nå har jo ikke jeg trent vekter på den måten som jeg gjorde før, så muskler har jo blitt litt mindre, men jeg har gjort om treninga litt. Jeg har blitt mer interessert I spin classes, og jeg gjør faktisk vekttreningsklasser, hvor vi flere I klassen og med musikk, og det driver meg litt mer nå. Ikke bare den går rundt I gymmet for meg selv, liksom. Hva tenker du for kvinner over 40 da, som har fått barn og kanskje synes det litt vanskelig å komme I gang? For det veldig mange som synes at den alderen kan være litt vanskelig å skulle trene opp kroppen igjen. Har du noen gode tips til det? Ja, jeg mener det aldri for sent å begynne. Men sånn som når du får barn, du glemmer deg selv litt og tenker på barna og hus. Det ikke helt bra det heller. Man føler seg ikke så veldig bra selv. Og jeg mener det på tide å våkne og ta litt vare på seg selv igjen. Og sånn. Ta vare på mor! Ta vare på mor!